Ska vi se. Nå kommer snart kjæresten min hjem fra jobb, og jeg skal diske opp middag til han, ja. Hverdagsromanse. En ting som jeg lærte på det her gift ved første blikk, ja. Jeg har begynt å se på gift ved første blikk fordi jeg er 60 år. Men man lærer ganske mye fra disse her psykologene. Men at de parforholdene som holder lengst, det er de som er flinke på hverdagsromanse. Og det føler jeg at jeg er ganske flink til. Sånn, jeg er flink til komplimenter. Den ene lille tullegaven kjæresten min fikk i julegave var en sånn her greie fra Cool Stuff av alle saker, hvor det var en sånn pilleeske, hvor inni pillene så var det et lite ark med en liten gullring på, og så er det lappene, de er kanskje så breie og så lange, og så kunne du skrive noe fint på det. 90 piller! Så hver dag så åpner han en pille, og så står det noen motivasjonsord, eller noen kjærlighetsord. Men! Det er ikke det vi skal sitte og snakke om nå. Dere har åpnet dere opp. Dere har delt dere innerste hemmeligheter. Dere er noen syke, syke, syke mennesker. Men det er det jeg liker, og jeg er klar for å lese opp hemmelighetene deres. Let's go! Festet buser på møblene til mormor når jeg var liten, for jeg synes det var for ekkelt å spise. På sett og vis skjønner jeg jo greia. Det er ekkelt å spise det, men det er jo eklere, egentlig, å putte det på møbler. Jeg kommer ikke til å si hvilken klasse, men en eller annen klasse jeg har vært i, fra første til tredje videregående, så var det en jente foran meg som pelte buser og festet det i nakken sin. Jeg hadde sex med en som var 22 når jeg var 14. Ok, det er ulovlig. Hvilken person på 22 år har lyst til å ha sex med en jente på 14? Det lurer jeg på. Fuckfriend med eksen. Det er dumt. Nå skal ikke jeg være den personen som sier at det er jo en grunn til at dere gjorde det. Da håper jeg at ingen av dere sårer hverandre ved å gjøre det. Fordi på et eller annet tidspunkt så vil man jo sikkert gå videre, og da er det jo enda vondere å gå videre, hvis man river pul på eksen sin i to år. Når jeg var liten i butikken, tok jeg kindersjokolade og tok av papiret og spiste de. Skal jeg si dere noe ekkelt som jeg gjorde? Jeg har alltid vært en godt gris. Nå de siste årene så har jeg faktisk ikke vært en veldig, veldig godt gris, men jeg har alltid vært en godt gris. Jeg var så glad i godteri, og hadde så sug på godteri, at jeg dro innom Statoil, da det heter. Nå heter det Circle K. Smågodthylla sto rett ved siden av utgangen til Statoil, så jeg grabba tak i en og en bit, kastet det ut, og så gikk jeg ut, og så plukket jeg det opp fra bakken, og så børsta jeg det bare litt av, og så spiste jeg det. Jeg tisset på meg fordi jeg løp inn i et gjære mens jeg og søstra mi spionerte på noen. Du løp inn i et gjære fordi du ble så hysterisk og stresset at du tisset på deg. Du løp inn i et gjære, og så begynte du å tisse på deg fordi du gikk løp inn i et gjære. Jeg tisset også på meg da jeg var ung. Jeg tisset masse på meg, spesielt da jeg sov. Jeg drømte at jeg tisset, og så tisset jeg på meg. Jeg tisset også på meg en gang hjem fra skolen. Det var i sånn tredje-fjerde klasse. Jeg husker det. Jeg husker hvor jeg gikk. Jeg gikk utenfor husfliden på Gol og nedover sentrum, og det var vinter, og jeg frøs, og jeg tisset fordi jeg ville bli varm. Ble jeg varm i 5 sekunder, og så ble jeg enda kaldere igjen. Men det er så stress å tisse på seg, jeg husker det, og det er liksom det lukter, og det er klissete, og det er vått. Det er den verste følelsen i verden. Jeg er sammen med en som er 40 år, og jeg er snart 15. Dette tror jeg ikke noe på. Jeg tror ikke på det. Jeg tror... Om han her blir tatt for det, om det er sant, og han her blir tatt for det, han kommer til å få fengsel. Nei. Det er så jævlig gærent. Du er et barn. Du vet ish ikke hva du driver med, men det gjør han. Jeg har hatt sex med storebroren til eksen min. Uff. Ja? Ok. Det er dumt. Eller det er rart. Jeg synes det er rart. Det er unaturlig. Jeg er gravid. Det er så hyggelig. Gratulerer. Men hvorfor har du klovnefjes? Jeg liker mamma bedre enn pappa. Dette tror jeg ganske mange føler på. At de har en forelder de føler seg nærmere. Det er jo ganske naturlig. Ikke føl deg skamfull for det. Knulla bestevennina til søstra mi. Angrer ikke litt engang. Da kan det hende at du har ødelagt et forhold til to gode veninner da. Det er jo litt dumt. Jeg vet jo at det er en greie for ganske mange. De vil ikke at vennene deres skal røre søsknene liksom. Og det skjønner jeg. Det er rart. Ja, ja. Hadde one night stand med onkelen til en kollega som er fast kunde der jeg jobber. Ja, det blir jo kleint. Plutselig kommer han innom og kjøper kondomer, og så blir du sjalu. Det er rart. Meg og bestevenninnen min bæsja i et tre. Så kom mamma ut og ropte, siden hun hadde sett oss drite fra et tre. Jævlig kleint. Jeg og bestevenninnen min bæsja i et tre. Hvem faen går ut og gjør sånn? Hvem er det som kommer på den ideen? Han jeg liker blokka meg, så jeg sugde bestevennen. Tisset på meg hver dag på hyttetur uten at venninna mi visste det. Om jeg hadde vært på hyttetur med en venninne, så hadde jeg jo fått med meg om hun hadde tisset på seg en gang om dagen.
Ok. Men hvorfor? Hvorfor valgte du å gjøre det? Søskenbarnet mitt fikk meg til å gjøre forskjellige ting med han da jeg var mindre. Ja, den er ikke så grei. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, for jeg skjønner jo at dette her er veldig sårt for deg, og veldig ekkelt å tenke på når man er eldre. Men har du vurdert å ta det opp med han? Om det er noen som skal føle skam her, så er det jo han. Du kan gjerne skrive til meg hvis du vil snakke med noen om det. Da jeg var mindre, så kastet jeg meg selv ned trapper for å selvskade meg. Jeg kan si at jeg føler den. Jeg gjorde det ikke for å selvskade meg selv. Jeg har også gjort det. Men jeg gjorde det for å få oppmerksomhet fra mamma. Jeg ville at hun skulle se meg. Se at jeg hadde det vondt. Det er vanskelig for barn å uttrykke seg, så de gjør ting som er litt sånn som dette. I russetiden til søsteren min ble bildene hennes overført til min telefon. Jeg sa det ikke til henne. Oi, oi, oi. Hvem er kulest i vennegjengen da, tenker jeg da, hvis du liksom er, si du er jente 14-15 da, og så får du masse russebilder fra søstra di som er 18 år liksom. Nei, jeg skjønner at ikke du sa noe. Det hadde ikke jeg gjort heller. Jeg ble fingret på skolen, så kom rådgiveren på skolen forbi. Ja, fikk denne rådgiveren med seg hva som skjedde da? På skolen, men så kom rådgiveren forbi. Hva var det for? Satt dere i gangen og gjorde det, eller hva? Jeg skjønner ikke. Gå nå på en do hvis dere er så kåte. For noen år siden fortalte jeg mamma og pappa at jeg ble fulgt etter av en mann. Mamma og pappa kontaktet politiet, og jeg ble tilkalt til avhør. Alt jeg sa var piss. Angrer. Oi, jeg ser for meg at jeg kunne gjort noe sånt da jeg hadde vært ungdom, fordi at jeg søkte så mye oppmerksomhet, og at folk skulle se meg. Men shit, hva gjør man da når man sitter i et avhør med politiet? Klarte ikke de å se at du jukte, liksom? Jeg er en jente som er forelsket i damelæreren min. Jeg tror ikke det er så unormalt at elever har et lite crush på læreren sin, uavhengig om det er samme kjønn eller ikke. Vi lever i 2022. Det er jo det mest normale som finnes. Så du trenger ikke å henge deg opp i at det er samme kjønn. Jeg hadde faktisk ikke det. Men jeg vet at det var noen av mine veninner på ungdomsskolen som hadde en liten sånn fascinasjon for læreren vår. Jeg ser på porno, men er ganske flau over det. Ok, da må du prøve å finne ut av hvorfor du blir ganske flau over det da. Porno er jo veldig vanlig, og det er noe veldig mange bruker. Så du har absolutt ingenting å skamme deg for, det vil jeg bare si. Jeg har en bestevenn som er litt vill. Vi var sure på storesøsteren hennes, fordi vi ikke fikk være på rommet hennes, så hun satte seg ned utenfor rommet hennes og tisset. Storesøsteren fikk sjokk da. Hadde jeg vært forelder i det husstanden der, så hadde jeg bedt ungen om å gå og tørke opp sitt eget tiss. Var på My Eyes Only til typen i skjul og fant nudes av eksen. My Eyes Only er vel en sånn hemmelig mappe man kan ha på iPhone eller et eller annet sånt, hvor man må ha en kode for å komme inn eller noe. En ting som irriterer meg veldig, det er sånn, jeg tenker jo at med en gang man sniker seg inn på telefonen til kjæresten for å finne noe, så er på en måte forholdet ødelagt, fordi da har du ikke noe tiltro til den du er sammen med. Men det jeg synes er så feil er at, si da at du hadde gått til eksen din og sagt dette her. Jeg har gått inn på mobilen din, det var kjempedumt, men jeg så til bilder av eksen din. Og hvordan da den andre parten i dette forholdet reagerer ved sinne, sånn, hva faen har du gjort inne på min telefon? Du vet at du ikke skal komme på min telefon, det er mine private. Den reaksjonen blir helt feil, fordi det er helt feil fokus. Og da vet denne personen at han har feil. At dette her er absolutt ikke noe jeg burde gjøre. Da har jeg ikke noe annet å gjøre enn å reagere med sinne. Da har han allerede tapt den saken. For at, ja, det er feil å gå inn på noen andres telefoner. Men det er mer feil å ha bilder av eksen sin der inne. For det, man vet hva man har på telefonen sin, liksom. Jeg tør ikke si imot vennen min hvis hun sier han der er stygg, når det egentlig er mitt crush. Jeg hadde det samme forholdet til et par av mine veninner, da jeg var yngre også, at ikke jeg turte å si fra hvis de hadde en mening, så turte ikke jeg å si min egen mening alltid. Jeg skjønner hva du føler. Og det er jo ikke noe gøy. Det er jo fordi at denne personen som man er venn med, er en person med, hva skal man si, mye personlighet. Og at man er redd for å havne i en krangel, eller en diskusjon som man ikke klarer å stå opp for seg selv i, for eksempel. Så da er det mye lettere å bare henge seg på, bare, jeg er helt enig. Man undergraver jo sin egen verdi, på en måte. Undergraver. Man graver ned, kanskje. Sin egen verdi, og man tenker at den meningen som du sitter med ikke er like viktig. Noe den absolutt er. Min hemmelighet er at jeg er flau over alderen til familien min. Jeg blir 12 i år, mamma 54 og pappa 55. Det er faktisk mye mer vanligere enn man tror at foreldrene er såpass mye eldre enn deg. Men det her, vet jeg, er noe du bare kommer til å føle på nå. Og når du blir eldre, så kommer du ikke til å tenke på det. Det er jo veldig kjipt da, å være flau over foreldrene sine. Det er jo en byrde man ikke
trenger å ha over seg. Jeg spiste opp noe som skulle være julegaven til venninna mi. Dette høres ut som noe jeg kunne gjort, og som jeg har gjort. Jeg har hatt sex på det lokale kjøpesenteret 3 ganger de siste 2 månedene. Altså disse videoene jeg lager hvor dere snakker om deres første opplevelse når dere har hatt sex, eller deres rareste plasser dere har hatt sex eller noe, så er det sånn, det er alltid kjøpesenter. Det er liksom sånn gjenganger som går inn hele tiden, kjøpesenterdoen og sånn. Det er sånn, hva er det med kjøpesenter som tiltrekker folk til å ha sex? Altså, jeg skjønner ikke, det er så rare. Hater året mitt. Hva kan man liksom gjøre da? Skinn deg da. Tør du det? Ja, tror jeg. Skulle da? En gang lette jeg til klær jeg skapet til mamma, og jeg fant vibratoren hennes. Hjelp! Det er liksom sånn, det siste du vil liksom se for deg. Jeg og bestevennen min stalker crushen mitt og jager vekk alle jentevennene hans. Jeg bruker sex som selvskading, og dette er faktisk en greie. Og det er jo fordi at man føler at man har så liten verdi. Og det å ha sex med mennesker, så du føler deg hot og pen, og at, du er, at noen vil ha deg da. Det er jo en veldig usunn selvskading. Gikk på en smell her i romhjula, endte opp i badekaret med et gift par og hadde sex med begge. Skjønte jeg var homofil da når jeg tok kona i doggy. Tror kanskje jeg sa det høyt også. Jeg er gay. Å Gud, det verste er at jeg ser det for meg. Jeg ser for meg denne seansen i det badekaret. At jeg bor i fosterhjem, tror det er min aller største hemmelighet, eller mine nærmeste vet det. Og det er bra at dine nærmeste vet det. Og man trenger jo ikke å skrike det ut til hele skolen heller, hvis man ikke vil det. Det gjør jo ingenting det. Men bare kjenn med deg selv at dette er ikke din feil i det hele tatt. Fosterhjem trenger ikke nødvendigvis være en negativ ting. Det siste fosterhjemmet som jeg bodde i, det forandret livet mitt. Og jeg er uendelig takknemlig for at jeg endte opp der. Men prøv heller å finne den roen med deg selv, at hvis du tenker at en random person kommer og spør deg, bor du i fosterhjem? Så kan du stolt si, ja det gjør jeg. Ting fungerte ikke hjemme, derfor så er jeg der. Det er sårt, det er kjempesårt. Men som sagt, man trenger ikke å skrike det ut heller, sånn som jeg gjør. Men jeg er stolt av deg. Jeg synes det er fint at du har snakket med dine nærmeste, og de vet det. Fordi at det hjelper jo veldig på da. Jeg brukte å bæsje i hagen før. Ok. Men det var videoen, folkens. Nå må jeg gå og lage middag til kjæresten min, fordi jeg er wife of the year. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei nå!